Vi får se. Nei! Mulig. Rik nesten! Er det mulig? Nå befinner vi oss midt imellom Skarnes og Kongsvinger på østsida Glomma, oppe i skogen. Og her står jeg med tredje generasjon skogsarbeider på hjul, mine damer og herrer, selveste Stian Østby. Og med oss har vi hans kliss nye Volvo FH16 750 tømmerbil. En av de vakreste bilene som sto på transportmessa på Gardermoen med tømmer på. Det har han ikke riktig enda, men det skal han etter hvert få. Og Stian, ja, noe av det kuleste med bransjen her, det er når vi møter det som jobber i bransjen. Det er navn, eget navn på genser, på bil, over. Det er utrolig tøft! Ja, jo, takk. Det er personlig. Ja, det er det. Og du har spekket deg en helt ny bil av den siste. Jeg kjørte jo en av de første her når du var på sånn tørtest i Norge. Ja. Fortell når du skulle ha deg en ny bil. Hva er det du gikk etter? Nei, det er jo grublet i mange år egentlig, det. Volvo var vel egentlig bombesikkert at det skulle bli. Ja. Ja. Så spekulert litt på akselkombinasjoner og sånn. Så det ble en 8x4 pusher. For du har fått lang erfaring etter hvert. Du vet hva du trenger når du skal gjøre jobben skikkelig i skogen. For når du begynte, første gang du skulle fylle bilen med tømmer, ja, med kran. Ja. Det er som en grannmaskin, men det er ganske annerledes, for kloa er ganske løs, ikke sant? Ja, ja, stemmer. Helt ærlig, hvor lang tid? Husker du hvor lang tid? Sånn, jeg har jo ikke idé hvor lang tid du brukte. Jeg husker ikke på minutter, men det var i hvert fall 4 nyhetssendinger på P4 på radioen. Og de kommer hver halvtime. Ja, da skrudde jeg radioen, så jeg er ikke sikker på hvor mye det ble. Og nå klarer du det på 3, 2, eller? Ja, 20 minutter, halvtime, så bør du være på. Kedder du? Fyller du hele denne bilen på 20 minutter, halvtime? Ja, hvis det ligger pent og ting flyter, så ja, gjør vi det. Hva er det du liker best med jobben? Det er at du kommer deg til skog, så får prøvd det. Du er alene. Ja, er det noe av det positive? Å være alene, er det liksom bra? Ja, jeg foretrekker det. Ja. Mye enn å være alene i bakken her og klunnere enn å stå på en fjellovergang med 40 andre kollegaer som helst skulle vært fremme for lenge siden. Ja. Her ligger det masse tømmerlass, vakkert plassert i lia og på østsida Glomma. Ja. Nå skal vi rigge til bilen og fylle den med last. Det prøver vi. Dette blir gøy. Fy søren og flink han er. Jeg blir helt rørt å se håndverkere som Stian, som han håndterer det her. Det er helt vilt. Skal du prøve, Jan-Erik? Skal jeg prøve? Ja, du må jo prøve. Er du gæ? Nei, kom da. Herlig. Stig på. Herlighet. Nå kjenner jeg at jeg er utenfor komfortsona. Her har du spakka. Problemet mitt er at jeg husker ikke hva som er hva. Nei, det ligger bare inne. Ja, det ligger i arma. Trykk på meny en gang til, da funker krana. Ok. Ja, takk! Å, fy søren! Hvordan var det snudden igjen da? Sånn var det. Herlighet! Det er skummelt! Skal vi se. Nei! Mulig. Rik nesten! Er det mulig? Jeg slapp hele lasta. Makan til idiot! Jeg kommer ned, Stian! Det er rart den ikke ville plukke opp selv. Litt kort opplæring, kanskje. Nå skjønner du at du trenger fagfolk til det greiene her, og læregutter, det var... Nei, men alle må jo prøve, alle må jo lære. Herlighet! Feil, du begynte å feile. Ja, dette er gøy, det skjønner jeg, men så skjønte jeg ikke det. Så plutselig bare tar jeg den her nå, det her. Bang! Stian, nå gleder jeg meg til å se deg rydde opp. Ja, vi får prøve. Da er Stian og jeg klare til å dra. Og nå, med 60 tonn og nesten 24 meter lang, skal vi bevege oss ned på den smale skogsbilveien fra lia her oppe, ned mot Hovedveien. Da må vi passe på kantene, for de er løse. Ja, vi får følge sporet og ta det pent. Ja, herlighet. Gruer du deg? Jeg, nei. Ja. Sitte høyre stolen, ja. Skal du sitte høyre? Du kjører. Skal jeg kjøre? Ja, du kjører.
Det tør du etter hvordan du står og bruker kranen. Jeg tror det bedre til å kjøre bil enn kran. Ja, det har du faktisk rett i. Wow! Dette første gang i livet jeg skal kjøre fullått og tømme bil i skogen. Tommy Rustad, nå følger du med. Dette kult! Og litt lengre venstre, kanskje? Litt lengre venstre. Ja. Du henger den veldig langt ut nå. Hva fint dette. Her er en bra svingser, så jeg bare ligger litt ut til høyre, så du får hengeren med deg rundt. Her har du fint spor. Fy søren med lange. Du er en lun og lun og fin fyr. Bare at du slipper til meg bak rattet på verdens fineste tømmebil, det er... Det er noe du vil huske, det, at du har kjørt tømmebil. At det er, ja. Jeg tror ikke du skjønner hvor mye dette betyr for meg. Ja, dette er stort. Jeg vokste også opp med lastebil, ikke sant? Begge onklene mine kjørte. Ja. Frydet meg over å være med. Ja. Hvis du ser bort på stolpen der, så ser du vekta vår også. Øverst der så står det 61,5. Er det lov å si? Ja, ja. Vi har 2 tonn frimargen, så vi kan veie inntil 62 tonn. Så jeg er over 60 tonn? Ja, ja. Nå kommer det en trang sving, så da vil jeg du skal holde deg godt til venstre. Ja. Så vi får med hengeren gjennom bommen der. Ja. Og lenger ut til venstre, Henrik. Ja. Mye lenger. Mye lenger? Ja. Nå det skal vi få med hengeren rundt her. Nei, oppe i elva nesten her. Nei, ja, du må enda lenger ut. Jeg må det? Ja, ja. Ikke så får vi ikke med hengeren forbi her. Slepp av, men du må dit, altså. Nå føler du at jeg er ute i grøfta. Nei, men du er ikke det. Er ikke det? Det går bra. Det går bra? Ja, det går akkurat. Se hvordan jeg til og med lener meg ut for å hjelpe deg, ser du det? Ja, jeg ser det. Ja. Motvekt. Hvis du og legger deg over nå, Stian. Ja, da hjelper du. Ja, det hjelper deg. Det gikk. Ja, ja, ja. Og kjøs meg midt i kaviarstjerna. Du, nå, du. Der var det bra du sa ifra, for jeg lå mye lenger ut enn jeg hadde tørt der. Liksom. Jeg var, følte jeg var oppe i bekken. Ja, ja. Forskjellen på denne bilen her, nye FH16 som du nå har, og den forrige, hva vil du si det er? De har gjort en del med instrumentering, med displayer. Mm. Veldig fine displayer, veldig lett forståelig, god informasjon. Ja. Litt med farva inni. Jeg liker denne her bedre inni enn den forrige. Ja. Du har også XL-hytte. Er det vanlig på tømmebil, egentlig? Nei, det er ikke så veldig vanlig på tømmebil. Nei. Det er fordi at jeg vil ha to senger. Ja. Fordi guttungen og eldste jenta har lyst til å være med seg i bil, og da skal vi overnatte. Så da har vi to senger. Fy søren for en pappa dere har! En utrolig fin fyr! Og fantastisk flink til å kjøre tømmebil! Jeg er helt mektig imponert! Hvis en av dere blir så god som pappa til å kjøre tømmebil, ja, da bøyer jeg meg i støvet. Eller i hatten, som jeg har blitt det populære å si nå. For en fin jobb, og for en selvstendig jobb, og for en viktig jobb, og for en historisk jobb! Dette er jo... Du viderefører jo en av de eldste jobbtradisjonene som finnes i landet vårt! Ja da, vi har drevet skogen i all tid. Ja. Med svingen, da kommer jeg litt ut til deg til høyre. Ja, da. Få sneie de buskene du har på høyre side her. Ja. Det er et fint spor. Og hengeren kommer fint med. Ja. Nå begynner jeg å bli dere lærer. Lærer underveis. Lærer på nedturen fra skogen. Skal jeg høyre eller sted? Høyre. Snakker fra motorsyklisten som kommer i fullt nedlegg i 170 km i timen her nå. Ja, man får se noe han ikke har sett før. Han får flis mellom tennene. Det er så smooth. Ja, det er ikke noe røkk og napp. Det er så mye og så fint. For en maskin. Du, Stian, jeg var ikke i nærheten av brosteinen her nå. Så du det? La merke til det. Da må du holde deg godt ut mot autovernet, for du skal gjennom en trang bomme. Okay. Ja, det var trang også. Dere har ikke vurdert å gjøre den litt bredere, i og med at det faktisk er tømmertransport dere driver med her. De fleste treffer. Det er flere som treffer bomme, vel. Stian Østby, tusen takk for en fantastisk begivenhetsrik dag. Lenge med deg. Hvor jeg har fått tøyd grensene mine i retninger jeg aldri før har vært. Ja. Og takk for din tålmodighet når jeg dreit meg ut. Nei, det var det. Sånn gjør alle som begynner. Jeg føler meg så mye tryggere på veien når jeg vet at tømmebilsjåfører er sånne karer som deg, Stian. Takk for det. Og nå vet jeg litt om hvor tungt og langt og svært det er det dere håndterer langs veien. Ja, ja. Og jeg, selv om du ikke innrømmer det,
Min respekt for at tømmebilsjåføren verdens beste sjåfører, den står ved lag, altså. Fy søren, ja. Det er bra.